Faith Evangelical Baptist Church, South Sudan, er et baptistsamfunn i Sør-Sudan. Og de har henvendt seg om vi kan hjelpe dem i en sultkatastrofe. Landet har vært plaget av både flom og tørke, i tillegg til en politisk situasjon som nærmer seg en borgerkrig. Og som alle andre har de covid-19-pandemien. De ønsker hjelp til mat til foreldreløse barn som lever nord i landet, ikke så langt fra grensa til Darfur i Sudan. Det har vært over lengre tid vanskelig å få ordnet med mat til denne gruppa. Både landet og kirkene var nedstengt i perioden fra februar til april, som følge av covid-19, med de store økonomiske konsekvensene det medførte. Situasjonen har betydd at pastorene og deres familier ikke har mat nå, og det er en hungersnødsituasjon. Dersom du ønsker å bidra, kan du sende din gave på Vipps eller med bankoverførsel til Skien Baptistkirke.